Leter du etter den perfekte plass å bygge ditt drømmehjem? Da kan vi nå presentere en flott mulighet på Averøy. I Bruhagen Panorama selges det nå flotte boligtomter i naturskjønne omgivelser og med flott utsikt. Tomtene ligger i et attraktivt område, nær barnehage, skole, butikk, småbåthavn og ikke minst flotte turområder. Tomtene varierer av størrelse mellom 799 og 1599 kvadratmeter, så her er det godt med plass til å sette opp boligdrømmen. Vann, avløp og strøm ligger helt fram til tomtegrensen, og all infrastruktur er ferdig. Herfra er det kort vei til Bruhagen, og takket være Atlanterhavstunnelen er det bare ca. 10 minutter kjøring til Kristiansund. Grip muligheten nå, og sikre deg en tomt midt i vakker natur og barnevennlige omgivelser. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller på espen.bugge.larsen@dnbeiendom.no.